De ser her det nye kontinentale snitt som lanseres av Grude. Legg merke til en avrundede skulderlinje og den ledige vidde over skulder og bryst. Grudes kontinentale snitt i enkelspent dress. Her i dobbeltspent med lav knappestilling og lange, elegante slag. Og i tweedjakke. Benklærne er uten oppslag. Moderne, elegante grudeklær. Leveres i ordinære størrelser og etter mål.